Mandag 18. januar satte Aftenposten på trykk et innlegg av Line Khatib, lederen i Palestina-komiteen. «Palestinerne blir hindret i å bekjempe smitten», var overskriften. FNs daværende spesialkoordinator for fredsprosessen i Midtøsten beskrev derimot samarbeidet mellom Israel og palestinske selvstyremyndigheter som utmerket i mars 2020. Khatib hevder palestinerne ikke kan reise mellom de store byene på Vestbredden uten tillatelse. Det stemmer ganske enkelt ikke. Israel kontrollerer ferdsel inn i Israel, og det med god grunn. Både på Gaza og Vestbredden er det væpnede grupper som har som mål å ramme sivile israelere. De siste 25 årene har palestinske myndigheter hatt helseansvaret, inkludert vaksineansvaret, for palestinerne på Vestbredden og Gaza. Palestinerne har ikke søkt samarbeid med Israel om å skaffe seg koronavaksine, men tvert imot understreket at de vil gjøre det alene og i samarbeid med Verdens helseorganisasjon. Palestinerne har gjort avtaler med fire ulike leverandører, og Israel har ikke gjort noe for å hindre dem. Israel har snarere tilbudt hjelp i flere sammenhenger. Hjelp har også kommet fra De forente arabiske emirater. Men palestinerne avslo denne hjelpen fordi den kom via en israelsk flyplass. Norske medier skriver jo ikke om slike ting, men her har du det fra Al Jazeera. Khatib beklager at palestinerne er underlagt israelsk kontroll. Hun glemmer at palestinerne gjentatte ganger har fått tilbud om sin egen stat på Gazastripen og nesten hele Vestbredden, men PLO og PA har avvist dette fordi de ikke godtar å være nabo av et Israel som skal forbli en jødisk stat. I Palestina-komiteens øyne er det ikke rasisme å ville erstatte verdens eneste jødiske stat med en arabisk stat nummer 23 og muslimsk stat nummer 58, men hvis det jødiske folket insisterer på å sikre sin befolkning fra angrep fra fiendtlige grupper innenfor et landområde på størrelse med et norsk fylke, så er det apartheid. Forstå det den som kan. Palestina-komiteens løgnanklager mot Israel føyer seg for øvrig inn i en mangehundreårig antisemittisk tradisjon for å beskylde jødene for å bringe epidemiske sykdommer til andre. Tirsdag 19. januar sendte jeg dette svaret til Aftenposten. De meldte først tilbake at det måtte mer enn halveres i lengde. Til slutt godtok de å ta inn et svar som ble forkortet ned til 1200 tegn med mellomrom. Takk for at du støtter med Israel for freds informasjonsarbeid for Israel. Det finnes i dag 22 arabiske stater og 57 muslimske stater, men det finnes kun én jødisk stat, nemlig Israel. Likevel finnes det politiske partier, fagforeninger og organisasjoner som kjemper for en politikk som vil utslette verdens eneste jødiske stat. Ønsker du å stå opp for Israel? Meld deg inn i MIF.